I fjor så gikk 47 Viken-kommuner, 4 innkjøpssamarbeid og Viken fylkeskommune sammen om denne erklæringen, som ble lansert på fjorårets Klima Viken kickoff. Den sier det at kommunene skal aktivt bruke sin innkjøpsmakt til å få til en overgang til fossilfri kjøretøy på el, hydrogen og biogass i sine varer og tjenesteanskaffelser. For å få til det så skal kommunene gå i dialog med markedet i forkant av konkurransene for å spørre om mulighetene og barrierene for å ta i bruk slike fossilfri kjøretøy i sin kontrakt. På denne måten så tar man hensyn til at det er ulik modenhet rundt omkring i Viken-regionen og fra leverandørmarked til leverandørmarked. For å få til dette i praksis så har vi i prosjektet Klimaråding i anskaffelser laget en konkret veiledning på hvordan man kan gjennomføre markedsdialog og standardiserte krav og kriterier som man kan benytte seg av avhengig av hvilken tilbakemelding man får fra leverandørene. I tiden både før og etter lanseringen så har vi i prosjektet bistått mange kommuner med å etterspørre klimavennlig transport i sine anskaffelser. Og vi ser også at dette sprer seg til flere regioner rundt omkring i landet. Nå, nesten ett år etter lanseringen, så har vi tatt tempen på deltakerkommunene, hvordan de ligger an i arbeidet. Og som dere ser her, så forteller 39 av 47 deltakerkommuner at de har gjennomført markedsdialog og brukt dette til å stille konkrete, ambisiøse og realistiske klimakrav til transporten i sine innkjøp. Av disse 39 så forteller 36 at de har benyttet veiledningsmaterialet som vi har laget i prosjektet, noe vi synes er veldig gøy. Og vi har også prøvd å spørre kommunene om hvor mange anskaffelser har de brukt dette her i. Og da forteller kommunene oss at det er benyttet i minst 80, antagelig ganske mange flere, anskaffelser siste året. Han har brukt markedsdialog og brukt tilbakemeldingene til å stille konkrete, ambisiøse og realistiske krav til transporten i varer- og tjenesteanskaffelsene sine. Et eksempel på et innkjøpssamarbeid som har brukt markedsdialog, standardiserte krav og kriterier i sine innkjøp, er FIK, felles innkjøpskontor i Follo, som har brukt dette på 2 av sine anskaffelser den siste tida. Den første var jo en konkurranse i forhold til printtjenester. Og der ble det til slutt sånn at vi stilte et minimumskrav om at all service, all jobb som leverandøren gjorde i forhold til printerparken, der skulle transporten skje med biler som var fossilfri. På den konkurransen så kjørte vi en ganske grundig markedsdialog, for der var det en del andre punkter vi måtte kartlegge i tillegg. Så vi kjørte den som en klassisk markedsdialog med utlysning på Doffin, flere leverandører som var interessert, boket tid med hver enkelt leverandør og hadde en 2-timers seanse. Men i forhold til da kravet om fossilfri transport, så var det en av bolkene som vi spesielt hadde fokus på. Sjekket ut om de hadde mulighet, kapasitet, erfaring på det. Og da fant vi ut at det var flere enn 3 leverandører som klart sa ja til at det var de vant med, og det hadde de en praksis på. Og da var det naturlig å stille det som et minimumskrav i konkurransen. Alle leverandørene som sendte tilbudet i konkurransen oppfylte minimumskravet. De erfaringene dere har gjort dere nå på disse innkjøpene, hvordan vil dere bruke det fremover i kommende konkurranser? Det skal jo bli spennende å se fremover om det er andre markedsområder som kanskje ikke er like forberedt på sånne krav enda, og at vi kan være med å dra dem over i en mer miljøvennlig retning der. For det er jo ikke alle bransjer som tenker miljø innenfor anskaffelser enda. Men i de 2 som jeg hittil har kjørt i år, så har det kun vært en respons om at det gjør vi. Det er et naturlig krav som vi kommer til å oppfylle. Nå er vi her hos taxisentralen, som har kontrakt blant annet med Fredrikstad kommune på persontransport. Konkurransen med Fredrikstad var et av de første persontransportanskaffelsene i Norge med strenge klimakrav til fossilfrie kjøretøy.
Og arbeidet som ble lagt ned her har blitt brukt til å lage generell veiledning og til inspirasjon I mange kommuner og prosesser rundt omkring I Viken. En av kommunene som har tatt det et steg lenger og lagt inn kravene, kriteriene og metoden inn I sine innkjøpsmaler og systemer Bærum kommune, som vi skal høre litt mer fra nå. Vi har jo implementert det I malen vår, og så har vi jo informert og det lagt ut alle malene tilgjengelig for alle på Jammer. Så har man den I kontraktsmalen, altså en egen spesifikk veiledning knyttet til oppfølging av drivstoffmatrisen. Vi har rutiner for å gjennomføre miljøvurdering på alle anskaffelsene. Så vi fanger det jo opp allerede der, altså når man planlegger anskaffelsen. Ja, altså spesielt I konkurransene der det masse vareleveringer og tjenester innenfor transport, så har vi jo litt ekstra fokus på dette. Det bra at vi I gang med et felles oppsett for hele Viken, sånn at det blir lettere for dem. Det har vært veldig greit for både oss og leverandørene å ha noe fast og systematisk som vi jobber med, og så har vi merket at det vil bli enklere I kontraktsoppfølgingen å ha et fast opplegg. Da, som vi ja, så har det jo fungert veldig greit, synes jeg, da, med, ja, med markedsdialog og hatt det med I de ulike kravene. Ja, man bør jo kanskje gå ut og informere I gjerne de innkjøpsmiljøene rundt om I kommunen, at man har maler og legge ut dette på intranett. Og I de veiledningene som vi har fått, så ligger det jo veldig god informasjon og rutiner på hvordan man skal gjennomføre prosessen. Sånn at, ja, det et godt sted å starte, og så det vel egentlig bare å begynne. Tilbakemeldingene og erfaringene fra kommunene I Viken veldig gode, og vi bruker disse hele tiden til å oppdatere og forbedre veiledningsmaterialet. Og metoden med markedsdialog, kravene og kriteriene blir nå tatt inn I DFØ sin nasjonale veiledning, som skal gjelde for kommuner over hele landet. Så vi håper at dette blir tatt like godt imot I Finnmark og I Agder som det har blitt gjort I Viken.